er det dokumentarfilmskapere Maria Fredriksson. Min søster og jeg, vi har opplevd et mirakel som vi gjerne vil fortelle til deg om. Jeg hadde jo sett en annons på en legenhet. Og kom inn der for å skrive under her kjøpekontrakten. Og hun selgeren, hun satt der. Det kjennes ut som min avdøde søster som sitter bredvid meg, precis nå. Er det mulig? Lever hun? Ole, når er du født? Herregud! Hun Lita ble også født på den datoen. Det var et mirakel. For du er tvilling. Så ble det sagt at dette må aldri bli fortalt. Vet du hva jeg tenker? Nei. Jeg tenker at jeg er blitt skitredd for et eller annet. Løgn på løgn på løgn på løgn. Det skulle jo være så positivt. Vi hadde fått en ny syster. Alt var jo bare glede. Jeg er overbevist om at Lita er drept.